Hallo Sogn. Da står jeg her på pyramiden i Gøpne. Jeg har med meg Katrin Næss, leder for Lustremarknaden 2024. Og hvor tid er årets marknad går av stabelen? Det er nå på lørdag, altså 8. juni fra klokka 10 om morgenen, så begynner vi. Hva står på programmet i år? Vi har jo litt forskjellig på programmet i år. Vi har jo litt konserter gjennom dagen. Vi har jo også selvsagt masse fine bode med oss og utstillere som kommer. Og så er det jo kåring av årets bedrift og årets lustring. Og så har vi jo også veldig fint tivoli til ungaden. Er det noe nytt på programmet i år som ikke har vært tidligere år? Vi har jo med oss Sogndal Håndbakklubb i år. Så de kommer med to håndbakkbord og litt så forskjellige folk i klubben som har fått litt medaljer i NM. Så her kan du både lære og bryte håndbakk, eller du kan melde deg på konkurranse og vinne litt pengepremier. Og så har vi jo det her tivoliet vårt som vi står litt oppi nå. Som var med på marknaden i fjor, men det er liksom 90 år at vi har oppgradert tivoli til Ungarn, sånn at det er litt finere bode og litt kjekkere å komme til det. Og så har vi jo også, årets lustring ble jo første gang delt ut i fjor. Så den er jo relativt ganske ny, blir delt ut av for andre gangen i år. Er det viktig å fornye seg? Ja, absolutt. Det er det. Det er viktig å ta med seg historien og til alle de som har bygd før oss. Det er veldig viktig. Samtidig så er det også viktig å utvikle seg og tenke nytt. Dette er din første marknad som leier. Hvordan er det? Det er veldig spennende. Det er veldig mye arbeid. Men det er utrolig kjekt å få være med og få utvikle marknaden som vi har jobbet med en del i år. Og så også å få være med og skape dette arrangementet som Lustremarknaden er. Og så er det jobber jeg i lag med utrolig masse fine folk som hjelper til i alle lag og organisasjoner rundt om i kommunen. Så det er veldig givende og veldig kjekt å få være med på det da. Nå rekner jeg med at du ikke gjør alt alene. Hvor mange er vi i staben for arrangører? Vi er 6 stykker i komiteen som står for arrangementet. Og i tillegg så har vi også med oss en konferansier. Men det er jo en mye større stab som er med for å få dette her til å gå ihop totalt sett. Da. Men det er vi som står som arrangører. Hvordan var det med utstillere i fjor 2023? Da klarte vi å snu ganske godt om på ting på ganske kort tid. Så vi enda på rundt 60 i fjor. Så vi havnet nå på da og litt mer i år. Og har fått med oss en del nye utstillere i år, så det er veldig kjekt. Som kommer for første gang til oss. Er det utstillere bare fra Luster eller er det fra andre kommuner i Sogn? Ja, vi har jo med oss selvsagt mange utstillere fra Luster, og så er det mange fra Sogndal, men også fra Førde og Naustdal kommer det utstillere, og fra Fjærland, så det er litt sånn litt regionen rundt deg, ja. Nå er det onsdag i dag, og er det fortsatt mulig å få seg en stand? Det er nok dessverre stengt for å melde seg på. Vi har laget alle planer før marknaden er klare, og så det er nok dessverre stengt, ja.
Nå har jeg holdt på i mange år. Hvor tid var første året? Da ble jeg vel, vi har holdt på siden 85, begynte jeg å planlegge første marknaden. Så vi skal feire 40 år neste år. Er dette blitt et viktig arrangement for Luster? Ja, det føler jeg jo absolutt at det er. Og det har det sikkert vært i flere år før vi kom inn i bildet. Men absolutt er det viktig for lokale bedrifter og utstillere at de har en plass og kan vise seg frem på. Og det er også viktig for lokalt næringsliv som selvsagt også dreier nytte av at så masse folk kommer her på denne dagen. Så absolutt. Nå er dette på lørdag førstkommende, og hvor tid er det folk bør møte opp for å få med seg dette? De bør nå være her til klokka er 10, da starter jo med dagen med gratis frokost fra 10 til 10:30. Og så åpner jo boden klokka 10, og lystretivoliet vårt kan ungene komme og boltre seg på. Og det som er viktig å få fram her da, er jo at alle leker og gratis. Alle leker og aktiviteter på marknaden, det er gratis. Sånn at alle unger kan leke seg og prøve alt gjennom hele dagen uten å betale noe for det. Det er bare til å møte opp klokka 10, og så skal vi kose oss gjennom hele dagen. Men da oppfordrer vi alle om å ta turen til Gepne og Lustra-marknaden førstkommende lørdag, den 8. juni. Og jeg takker for praten, Katrin Næss. Takk for praten, Kent. Fint at du tok turen til Gepne og ville lage litt innslag om oss.